2, 3. Dette er en test. 1, 2, 3. Og så vil jeg... Oi. Hei alle sammen. Det var ikke veldig høyt. Hei alle sammen. Velkommen alle sammen til det matematisk-naturvitenskapelige fakultetet her på Universitetet i Oslo. Og i dag skal vi altså ha åpen dag her. Og en del av denne åpne dagen kommer til å handle om en forskerstafett. Og en forskerstafett, her skal vi vise fram noen av de unge forskerne som finnes på dette instituttet, og som kanskje er fremtiden for hele forsknings-Norge. De studentene som dere ser her i dag, de holder på med doktorgrad i enten et matematisk fag eller på en naturvitenskapelig linje. Og vi har representanter fra alt fra fysikk, medisin, biologi, kjernefysikk og så videre. De kommer til å gi en liten presentasjon av det arbeidet som de jobber med her oppe på universitetet, som gir et innblikk i hvordan forskerlivet som en student på universitetet som er ferdig med å ta en doktorgrad gjør. Og til å åpne show i dag, så har han som kommer fra Fysisk institutt. Han har studert fysikk i mange år før han begynte på doktorgraden. Han heter Espen Rusten, og han går på en linje som heter biofysikk og medisinsk teknikk, og mye av arbeidet han gjør i det daglige foregår opp på Ullevål universitetssykehus. Foredraget han skal holde i dag heter «Alle elsker sukker», så da gir vi en applaus der. Det, men jeg skal altså snakke om sukker, kreft og hvordan vi tar bilder i kroppen for å tilpasse kreftbehandlingen. Det er nemlig sånn at sukker, det er noe vi alle elsker. En energi som gjør oss pigge og glade, og dette er en egenskap, dette å kunne forbrenne sukkeret, som vi har arvet fra urorganismen. Og det vi har lenge visst, det er at når sukker forbrennes, så behøves det oksygen. Til at vi faktisk puster, vi må ha inn oksygen til cellene. Og er det sånn at vi tar en tank, og så fyller vi den med gjærsopp, sukker og vann, og så kobler vi bort oksygentilførselen, så kommer da selve forbrenningen å bli ufullstendig. Og når sukkerforbrenningen blir ufullstendig, så dannes det biprodukter. Og dette kan være både en fordel og en ulempe. Fordi vi, i dette tilfellet her, så dannes det alkohol, og det er jo vi interessert i. Men også for selve gjærsoppen, så er det en fordel med å danne alkohol. Og det er fordi den konkurrerer om sukkeret med bakteriene som også er i tanken. Og alkohol er faktisk desinfiserende, så får dere et sår eller noe sånt nå, så kan dere da helle på alkohol. Det kommer å svi som bare det, men dere kommer å rense såret for alle bakterier. Men hva har dette da egentlig med kreft å gjøre? Jo, det er fordi at cellene våre, de har utviklet seg, og det de har gjort, det er at de har blitt solidariske. De har spesialisert seg på samarbeide og på å dele ressursene de har tilgjengelig. Og det betyr også at de heller ikke deler seg fortløpende. De deler seg bare når noen andre celler dør. Så cellene, de får hele tiden skader gjennom livet vårt, og når en av cellene dør, så må den cellen som da skal erstatte denne cellen, først spørre seg selv, har jeg også blitt skadet? Så det den gjør, den ser, fungerer mekanismene mine, i så fall så kan jeg dele meg, om ikke, så dør den vanligvis. Eller om skaden er veldig liten, så kan den også reparere skaden, og da blir en frisk celle. Ulempen her er at noen ganger så blir denne reparasjonen, ja, nå er jeg litt etter skjema. Noen ganger så blir denne reparasjonen gal. Det oppstår en liten feil, og da arver de to nye cellene som dannes, de arver denne feilen. Og spesielt om denne da feilen inntreffer i selve reparasjonsmekanismen, da kan jo dette spore helt ut, fordi de nye cellene, når de da skal sjekke hvorvidt de er skadet eller ikke, ikke klarer å gjøre det. Og det som da kan skje er at cellene blir litt rare, de får litt spesielle nykker, og en av disse går tilbake til denne urprogrammeringen de har som bakterier.
Og bakterienes lov, det jo del deg så mye du bare kan, forbruk tilgjengelig og gjør det gjerne ufullstendig. Fordi om disse cellene gjør dette, så genereres noe som kalles melkesyre. Går i musklene dine om du løper veldig fort. Musklene får ikke nok oksygen, og dette biproduktet dannes. Om disse cellene genererer for mye av dette, så forsurer det miljøet rundt, og da dreper de nærliggende cellene. Så på samme måte som alkoholen, så kan de bruke dette som et våpen mot våre naturlige celler, fordrive dem, og på den måten så kan kreftsvulsten spre seg. Og da kommer vi inn på det jeg egentlig driver og jobber med, og det fysikk. Og siden vi nå har identifisert en ting som felles for alle kreftcellene, så kan vi også bruke dette til å faktisk finne hvor i kroppen de er. Og det vi egentlig greit gjør, det at vi lager radioaktivt sukker, så injiserer vi det i pasienten, vi venter en stund sånn at det sirkulerer rundt, og de cellene som da spiser dette sukkeret, de har høyere konsentrasjon, ikke gjør det. Og det betyr at vi, om vi har en ring med kamera rundt denne pasienten, som da måler, så kan vi da regne ut hvor i pasienten sukkeret er. Og det vi da får en... Du kan bare se konturene av pasienten, for de vanlige cellene de tar ikke til seg sukkeret, utenom hjernen. Hjernen gaffler alltid i seg sukker. Og det også en av grunnene til at vi ikke kan... Selv om du slutter å spise sukker, så kommer ikke det å drepe kreftsvulsten. Det kommer å generere sitt eget sukker til hjernen, uansett hva vi gjør. Men dette skyggebildet da, så ser vi at det også fremtrer veldig områder. Og de områdene selve kreftcellene. Og vi kan også da se at de ikke på... Vi har også et område nede i buken her, som også mørkt. Så om vi da legger sammen disse skyggebildene med skyggebilder som en CT eller en røntgenundersøkelse, så kan vi identifisere hvilke organer som infiltrert av kreftcellene og helbrede pasienten og ikke. Og vi kan også si noe utifra intensiteten her, hvor aggressiv kreftsvulsten Og da kan vi behandlingen deretter. Så det i bunn og grunn det jeg gjør. Dette altså en metode for hva slags behandling vi skal gi behandling til pasienten, sånn at den så skånsom som mulig, men faktisk helbreder. Fagområdet vårt det altså i kryssningen mellom fysikk og biologi. Så vi har litt av begge delene, men hovedfokus på fysikk. Og det vel omtrent det jeg har tenkt å si. Ja, da vi i gang med årets forskerstafett her på Åpen dag på Universitetet i Oslo og Vitenskapelige fakultet. Og ja, nå kommer jeg til å være litt... jeg blir imponert hvis det spørsmål. Hvis det noen spørsmål i salen, så det nå. Yes. Det lov å spørre, altså. Jeg skal ikke legge lista så himla høyt. Nei, men det kommer til å bli mulighet til å stille spørsmålene som skal snakke i dag. Så det bare å lade opp noen skikkelig avanserte spørsmål til disse gutter og jentene som snakker her. Så jeg nesten helt sikker på at interessante svar. Og som sagt så en del av målsetningen med denne forskerstafetten å vise frem studenter som unge forskere på og som har spesialisert seg innenfor et fagfelt, men samtidig også vise hva man kan bruke realfag til når man har studert, tatt bachelor og doktorgrad. Neste doktorgradsstipendiat ut, det Trine Wiborg Hagen. Og hun på Fysisk institutt og driver med eksperimentell kjernefysikk. Da gir vi Trine en applaus, dere. Mm-hmm.
Jeg heter Trine Hagen. Jeg holder på med eksperimentell kjernefysikk på gruppa kjerne- og energifysikk, hvor vi studerer atomkjernene ved å gjøre eksperimenter. Og et atom, det de byggeklossene som bygger deg og meg og verden rundt oss. Det grunnstoffene våre. Og et grunnstoff, det letteste vi har, det hydrogen. Et hydrogen, det har et proton i kjernen og et elektron rundt. Men du har flere former for hydrogen. Dette det letteste, men hvis vi legger til neutroner, så kan man få tyngre former for hydrogen. Dette da et deuterium, som det hydrogenet som i tungt vann. Skal vi få tyngre grunnstoffer, så legger vi til protoner i kjernen. Dette blir da et helium, helium-3. Og kan man få flere varianter av helium ved å legge til flere neutroner. Dette helium-4, som også da alfapartikling. Som kjernefysiker så jeg interessert i atomkjernen, så disse elektronene rundt de bryr vi oss ikke noe videre om. Og dette ved å legge til protoner og neutroner i kjernen og trekke de fortsatt fra. Så det sånn naturen også vi vil kunne lage tyngre grunnstoffer, det som veldig viktig for oss, for verden vi lever i. Dette hvordan sola brenner gjennom fusjon. Det en svar to. Du har to positive enheter, som i utgangspunktet de vil holde seg så langt unna hverandre de bare kan. Bare de kommer nærme nok til slutt, så vil de bli super tiltrukket av hverandre og smelte sammen til en enhet. Og dette hvordan vi kan lage grunnstoffer opp gjennom denne fusjonen i sola. Så dette to små atomer som blir til ett stort atom. Den er fusjon. Her har du et digert atom som deler seg til to mindre deler. Dette en reaksjon som i dag er åpen og i atomreaktorer. Som jeg nevnte, så består atomkjernen både av... Så ett grunnstoff kan ha mange forskjellige varianter. Du kan ha mange neutroner i samme grunnstoff. Og mange av disse ustabile. De vil sende ut stråling. En ustabil kjerne vil... Han vil ha en levetid, og etter en viss tid så vil han si puff, og så vil han omgjøres til sin datter. Og det som skjer at du sender ut partikler, en alfapartikkel eller beta-stråling. Og dette her da en ulike former for radioaktiv stråling. Vi har andre typer også, ved at atomkjernen den kan være supergira. Den har masse ekstra. Den vibrerer og den spinner og den vet ikke helt hvor den skal gjøre av seg. Så da sender den ut, kan sende ut gammastråling. Som egentlig det samme som det bare mye kortere bølgelengde. Og all denne radioaktive strålingen, det er fingeravtrykket til atomkjernen. Det helt spesielt for hver enkelt atomkjerne. Og dette bruker vi til å studere den. Vi gjør litt sånn som barn på, og noen voksne, på julaften. At vi tar pakkene under treet, og så rister vi litt på dem. Og utifra den lyden den sender ut, eller da strålingen, så prøver vi å finne ut hva som inne i. Rent eksperimentelt, hvordan vi gjør dette her, at vi har to stoffer, så ser vi hva som skjer. I virkeligheten så ser det sånt ut. Dette fra mitt eksperiment i Nord-Frankrike. Stor internasjonal gruppe. Og dataene våre ser mine sånn ut. Men det vi egentlig gjør, det at vi har en stråle med uran, som vi akselererer opp i tilfører masse energi. Vi smasher det inn i et målstoff, eller target. Disse to vil smelte sammen til en enhet. De vil fusjonere som i sola. Men denne nye supertunge kjernen, den utrolig ustabil, og vil fusjonere øyeblikkelig. Jeg vil da velge meg ut en av disse her to stoffene vi får laget. Altså, jeg rister litt på den, og så ser jeg hva som skjer. Jeg må finne ut hva det for noe, og så ser jeg på gammastrålingen som sender ut. Og det jeg finner ut om min gavepakke, som yttrium 99, om det ser ut som en fotball, eller om det ligger mer på en sigar. Og det det jeg driver med.
Ja, nå håper jeg at det sitter mange som har spørsmål om kjernefysikk I salen her. Og nå ser jeg alle sammen ser ned I papiret, henter på scenen. Men hvis det noen som har spørsmål til Trine, så tiden for det nå. Og da kommer det bare opp her, så får du mikrofonen, og så kan dere stille spørsmål. Nei, da må man følge med, bedre med I fysikktimene fremover. Men nå skal vi gå videre. Og Ole Kristian Brandtzæg. Han kommer fra Kjemisk institutt, ja. Og han, ja, han skal snakke om analytisk kjemi. Du klar? Jeg klar. Ja, da fortsetter Ole Kristian forskerstafetten her på universitetet. Gi en applaus! Kjempeflott, takk skal dere ha. God morgen. Mitt navn det da Ole Kristian Brandtzæg. Jeg tar en doktorgrad på Kjemisk institutt. En skulle jo tro da at dette flotte bygget her I Kjemisk institutt, det det ikke. Vi holder litt til på siden her. Jeg fikk det ikke med på bildet, fordi vi holder litt sånn til under bakken. Så vi jobber litt under bakken, og når vi gjør forsøk på labben, så vi alltid på jakt etter å avsløre sannheten. Og for å forklare litt nærmere hva analytisk kjemi så har jeg tatt med noen eksempler. Sier at man har en leverandør, en ny leverandør av en iskaffe for eksempel. Så for at han skal få kunne sette denne I butikkhyllene, så må han vite nøyaktig hvor mye koffein det I iskaffen. Og da tar han kontakt med en analytisk kjemiker, og så spør han om han kan gjøre noen endringer, og så gir analytisk kjemikeren tilbake et svar. Og det dette svaret som står bak på pakningene I butikken. Idrettsutøvere, de blir stadig dopingtestet. Og de som utfører, eller de som avslører om idrettsutøvere har dopet seg, de kalles for dopingjegere. Og det også analytisk kjemikere. Og det de gjør, at de går og tar blod- og urinprøver av idrettsutøverne, og så analyserer de disse. Og mange har sikkert sett TV-serier, sånn som CSI Miami og Criminal Minds og Dexter. Og der bruker de masse analytisk kjemiske metoder for å avsløre hvem som gjerningsmannen. Men ok, det ikke helt sånn som I CSI Miami jeg jobber. Det jeg gjør at jeg drar prøver av pasienter. Og så jeg på jakt etter noe som heter biomarkører eller sykdomsindikatorer hos pasientene. Og de sykdomsindikatorene jeg på jakt etter, det de for kreft. Sånn som det I dag, de analysene som på sykehuset, de veldig trege. Det kan ta lang tid før en får svar på om en har kreft. De også lite sensitive, og at de lite sensitive, det skal jeg komme tilbake til. Og de heller ikke automatiserte. I kontrast, så metode veldig rask. En kan få svaret på under 2 timer. Og det vil si at en kan sette seg på venterommet, og så kan en få svaret mens en der. Metoden, han også meget sensitiv, og for å illustrere det, så hvis en hadde tatt en sukkerbit, og så kastet den I et 25 meter langt svømmebasseng, så kunne jeg fremdeles med mine metoder sett molekylene til sukker. Til sammenligning med dagens metoder, som trenger en 10 liter spøtt av vatten, for å se de samme molekylene. Min metode, den også automatisert. Jeg har bygd roboter som utfører hele analysen. Og ikke det at jeg ikke har tro på menneskeheten, men det det at mennesker de kan gjøre feil, og det kan føre til falske positive svar. Det kan ha store konsekvenser for pasienten. Det ganske med kreftforskning, og det sannheten at de fleste dør ikke av kreft, men de fleste dør med kreften. Så det å gi beskjed til noen at de har kreft, det kan gjøre en dramatisk endring I livssituasjonen. En kan si at det ødelegger familier, men mors og farsroller, de kan bli annerledes. Og det verste, synes jeg, at aleneforeldre, de kan risikere at det ungene som må ta vare på dem. Men derfor det så viktig å finne kreften på et tidlig stadie, for da sjansene for å leve mye større.
Så derfor blir jeg avsluttet med avslag av kreft på et tidlig stadie. Det er bra. Ja, er det da noen som har noen spørsmål om enten studieanalytisk kemi, eller kanskje interessert i kjemisk institutt, eller har tatt kemi på videregående og har utdypende spørsmål om analytisk kemi i salen? Nei, ikke der ikke i vakten heller? Nei. Nei, da løper vi videre der. Og nå er vi på fjerde mann ut. I universitetet sin forskningsstafett i år. Neste mann ut, det er Borgar Åmås. Og han skal snakke om klima. Titlen på hans foredrag, det er Nordmenns reisevane og hvordan de bidrar til den globale oppvarmingen. Så da gir vi Borgar en applaus, dere. Ja, da må vi gjøre sånn som vi av og til gjør på konferansen når ting ikke er helt klart. Og det er rett og slett sånn at Borgars foredrag, det er en teknisk problem som de tekniske gutta skal fikse på 0,x. Så i mellomtiden så kan jeg fortelle deg det at det dere sitter og observerer nå, det er altså doktorgradsstipendiatet fra det matematiske naturvitenskapelige fakultetet. Her i Wilhelm Bjerknes hus, som er både der hvor realfagsbiblioteket ligger. Og hvis dere ser rundt der her ute på plassen, så er det jo flere av de instituttene som disse studentene hører til, som ligger her oppe på Blindern. Rett ved siden av her så ligger Abes hus, og det er altså det store matematikkbygget. Og på baksiden av der så ligger Kristin Bonnevis hus, og der er altså biologistudentene, de som driver med molekylærbiologi. Og så må vi helt ned på nedre siden av Blindern for å ha de tyngre realfagene som fysikk og kjemi og astrofysikk. Disse instituttene ligger lenger nede. Men, ja, og ikke minst informatikk, som er jo kanskje spredt litt rundt omkring på Blindern i øyeblikket. Men hvis det er noen her som sitter i salen og vurderer å studere realfag, så kan jeg i hvert fall fortelle det at jeg hadde tenkt å bli økonom, men gikk ett år på biologi, fordi jeg tenkte at det var et fag jeg likte på videregående. Så skulle bare ta ett år noe annet før jeg liksom skulle bli seriøs student og liksom vokse opp og bli selvstendig og bli økonom. Og når jeg var ferdig med det første på biologi her på Blindern, så hadde jeg så mange spørsmål i hodet som jeg ikke hadde fått svar på i løpet av det første som jeg gikk her oppe. At jeg ble liggende opp om natta og tenke og kverne på at liksom, realfagspensum er ikke akkurat noe du leser på senga før du legger det. Det er ikke en krim. Liksom. Så jeg måtte gjøre et valg. Enten så må jeg prøve å få svar på disse spørsmålene med å fortsette å studere, ellers så blir jeg nødt til å gå og bare slutte, og heller prøve å se litt, liksom, ta det liksom litt på gefil, men innfinne meg med at jeg ikke får disse svarene. Så da ble jeg liksom trangen til å få svar på en del spørsmål om for eksempel hvorfor DNA-molekyler kopierer seg og så videre. Det som gjorde at jeg fortsatte 5 år til, totalt 6 år på Blindern, med både biologi og matematikk. Og i dag, i tillegg til å ha denne jobben som jeg har, som jeg konferansierer, og jeg holder masse kurs i hvordan man holder foredrag og sånne ting, så jobber jeg mellom et slags skjæringspunkt mellom fiskeri, marin forvaltning og politikk. Og det er noe man kan bruke på dette instituttet til å gjøre. Er vi klar da? Da skal jeg slutte å bable, og så lar vi båda. Ja, takk skal du ha. Hei alle sammen, jeg heter Borgar Åmås, er utdannet meteorolog. Jobber nå som klimaforsker på CICERO Senter for klimaforskning. Og jeg skal snakke om det jeg mener som er det aller viktigste århundret, nemlig global oppvarming. Og transport er en viktig del av det. Transportsektoren står for omtrent en fjerdedel av det her i Norge. Og alle vi her reiser, så jeg har sett på klimaeffekten
av nordmenns reisevaner. Og mennesket har alltid reist, til alle tider og i alle samfunn, i steinalderen og i dag. Utfordringen er at vi har byttet ut beina med fossil kraft, motorer og slikt, og det er mange måter vi kan reise på. Vi kan fly, vi kan ta ferja, eller kjøre bil, eller sitte på bilen, en elbil her. Vi kan ta bussen, eller toget, eller sykle, eller som gamle måten, og bruke beina. Eller så trenger vi ikke reise i det hele tatt og bli der vi er. Det nye med studien min er at jeg ikke bare har sett på reiser i Norge, men også hva for reiser nordmenn gjør i utlandet. Og da er jo flyging veldig viktig. Og her er en viktig graf, så jeg har sett på sammenlignet for seg og sett på klimaeffekten per kilometer, så gitt som gram CO2-ekvalenter per personkilometer. CO2, den blåfargen her, er det viktigste, for vi bruker som regel fossile brensler når vi kjører, ja, for eksempel bilen. Den gassen eller olja, så slipper vi ut CO2, karbondioksid. Og i veldig mange transporter bærer på CO2. Så det, men som vi ser her, så er blåfargen ikke alt, det er noe mer her. Og det er den andre tingen som er nytt. Vi ser på hele cocktailen av forskjellige utslipp og forskjellige effekter. Det er ikke så mange studier som har sett gjort på det. Og som vi ser, så er CO2 viktigast, men så er det noe mer her. Men så er det litt det er litt som å sammenligne epler og pærer. CO2 er veldig langtlevende, påverker atmosfæren i hundrevis. Men så har vi det flyet her med kondensstriper. Blir ikke værende i så veldig mange timer, men er veldig kraftig oppvarmende. Og hvis vi skal prøve å sammenligne det, så er den ekstraeffekten her nesten like stor som CO2-effekten. Så her er det veldig at vi ikke bare ser på CO2. Og så er det en del andre effekter. Jeg skal gå inn på noen av dem. Vi har oppvarmende kjølende partikler. For eksempel en ferge her. Her ser vi at det er partikkelutslipp. Og den svarte røyken er sotpartikler som fører til oppvarming. Men det er også lyse partikler, sulfatpartikler i den røyken som fører til nedkjøling. Som oppvarming og nedkjøling. Og så finnes det en del andre effekter, men nå har jeg nevnt det aller viktigste. Ser på totalen her, så er jo fly. Fly er aller verst per kilometer. Bil, sånn midt på. Buss er bra, og tog. Så nå kan vi bruke det her, og så det er funnet jeg faktisk fant i studien min. Så regner på effektene per kilometer. Og da ser vi for reiser her, bruker en kuleramma til skolen, det er en reise, og tar en helgetur til London med fly, tur i tur, det blir to reiser, og for en gjennomsnittsnorm av 3 reiser om dagen. Og i hovedsak så er det bilreiser, men vi går og vi sykler en del, og så er det litt kollektiv. Og så kan vi summere opp, legge sammen alle kilometerne, og i snitt så blir det ca. 2000 mil i året. Og da er det fremleis bil som er viktigast. Men så ser vi på sykling og going, for når vi går og sykler, så er reisen ganske korte. Så i sum så blir det ganske få kilometer, så da er det bare 3% her. Og så reiser vi omtrent 4 ganger med fly i året. Men når vi flyr, så flyr vi veldig langt, så da står det faktisk for en fjerdedel av distansen vi reiser. Og så kan vi legge på temperaturendringene, så gitt med den temperaturstokken her. Og da ser vi at det er fly og bil som dominerer, omtrent halvparten hver. Så om vi skal redusere den globale oppvarmingen, så er det tydelig at vi må gjøre noe med de lange reisene. Om vi kan gjøre flyturen mer miljøvennlig på en eller annen måte, om vi kan bytte ut flyet med tog, om vi kan fly kortere eller droppe turen, eller om vi kan gå på miljøvennlig drivstoff. Det samme med bilen her. Her er det et stort potensial å gå over til kollektivtransport, som er her i Oslo i dag, og sykle mer og gå mer.
eller kanskje teknologiforbedring, at vi kan bytte ut bensinbil eller elbil. Og her det veldig mange val som vi alle kan gjøre, som at jeg kan redusere mitt klimaavtrykk, og alle her i salen kan redusere sitt klimaavtrykk. Takk for meg. Ja, da regner med at dere har siden ladet opp noen kjempevanskelige spørsmål til denne doktorgradsstipendiat. Og hvis dere har det, så er det altså bare å rekke hånda i været. Hvis ikke, så er jeg helt sikker på at du tar noen spørsmål ned i salen hvis de... Ja. Da skal vi raskt gå videre. Og det som skjer her i William Bjerknes hus i dag, det er at det vitenskapelige fakultetet de arrangerer en forskerstafett. Det betyr at de studentene som snakker på scenen her i dag, de ønsker utdannelse, altså en doktorgrad i et matematisk fag eller i et naturvitenskapelig fag. Og så kommer de her i dag og gir en av den forskningen som de bedriver, eller det prosjektet som de jobber på, sånn at dere skal få et innblikk i hva slags jobb man for eksempel kan få hvis man tar et institutt. Neste mann ut, han kommer fra Fysisk institutt. Han heter Jørgen Høgberg og gir en presentasjon av krystallvekst under trykk. Ja, jeg bare overlader uten å utdype det ordet til det. Gi en applaus. Hallo. Vi må klare å få sliden opp her. Ok. Ja da. Hallo, jeg heter Jørgen. Jeg tar en PhD i fysikk. Sitter nede på Fysisk institutt. Og på mitt et og et halvt år lange reise så langt. Jeg skal snakke litt om krystaller. Hvordan vi gror krystaller. Krystaller har ikke vært her siden tidenes morgen. De gror fra et eller annet sted. Den prosessen ikke alltid like kjent for alle. Det var meg før jeg begynte her. Men før vi kan snakke om denne prosessen, så må vi vite litt hva en krystall. En krystall for mange kanskje en type bergkrystaller som man ser i fjellet, men fysisk sett så en krystall stål, aluminiumbar, metall. Mange metaller krystaller. Fordi krystaller et begrep som omfatter alle stoffer, hvor atomene ligger på som strukturerte lag i et mønster som veldig uniformt, veldig pent, som man ser her. Og det kalles ofte et krystallinsk stoff. Men et fast stoff trenger ikke være en krystall. Et eksempel på et sånt polykrystallinsk stoff, som betyr egentlig at du har flere små krystaller som ligger litt sånn hulter til bulter, som ikke passer helt. Da oppfatter man ofte dette stoffet som litt kornete. Så har vi amorfe stoffer, sånn som glass. Det krystall, men ifølge fysiske prinsipper så det ikke det. For atomene i glass veldig rotete. Ler, også veldig rotete. Ok. Så hvordan gror krystaller? Krystaller på en måte legobygninger. Det noe som gror bit for bit på bit, og de passer så fint sammen at de at det til at de ikke skal komme sammen. Universet har lyst til at det skal sitte sammen, fordi universet skikkelig gjerrig på energien sin. Så spredt i en eller annen væske, for eksempel noen salter i en væske eller noe, så vil disse søke sammen, fordi dette minimerer energien i universet. Sånn har ting lyst til å være, og da blir de til sånne fine former. Hvilket stoff det vi ser på. Ser vi for eksempel på kvarts, som i bergkrystaller, så får vi en viss struktur. Ser vi på diamanter, så får vi en annen struktur. Hvilken struktur disse fester seg sammen i, så kan vi ha forskjellige farger.
for eksempel rubiner og paler. Ja. Jeg vet ingenting om det her, men ja. Men når disse da gror fra en sånn løsning, de klumper seg sammen, så er dette fint og greit hvis det ikke er noe annet i universet. Hvis det bare er salter og vann og ikke noe annet, men dessverre er ikke det sant. Så vi ønsker å forstå litt mer hva skjer under realistiske tilstand. Når det er høyt trykk, for eksempel inn i en stein, inn i en sprekk i en stein, kommer masse regnvann inn, masse salter, ting begynner å gro. Hva skjer? Følger ikke de standard spillereglene. Så det her har vi lyst til å se på. Og på en måte oppsettet vi ser på er at du har en krystall inni en sånn sprekk. Her har du en krystall som vokser. Det blå her er vann, og det røde er disse bestanddelen av krystallen. Så zoomer vi inn på overflaten her. Da ser vi at den litt ru og fin. Den driver og gror fra disse røde. Og så prøver vi å finne ut hva er disse nye spillereglene under dette moste systemet da, i forhold til de vanlige spillereglene. Ja, det var egentlig det jeg hadde lyst til å si. Takk for meg. Hallo. Ja, ypperlig. Er det da noen som har noen inngående spørsmål om hvordan krystallet vokser under trykk? Nei, alle smiler når jeg spør om disse her spørsmålene. At det krever noen år med utdannelse for å komme dit som du har vært i dag. Men hvor mange år har du vært her på Blindern? Jeg har vært her i 7 år. 7 år? Ja. Ja, så hvis man skal ta doktorgrad og komme dit man er kommet med krystall i dag, så er det altså cirka 7 år her oppe på doktorgraden da. Nå skal vi videre til Astrofysisk institutt. Og astrofysikk er vel regnet som et av de tyngre realfagene her oppe på Blindern. Neste innleder, han heter Amir. Og han skal altså snakke om hydrodynamiske effekter i simuleringer av galaksehopet med modifiserte gravitasjonslover. Så noter ned, når dere er uenige med noe som står her, kanskje liksom har noen rettelser å komme med, eller noen vanskelige spørsmål, så skal dere få mikrofonen med en gang Amir er ferdig. Gi en applaus! Ok, hei. Mitt navn er da altså Amir Hamami, og jeg er doktorgradstudent ved Instituttet for teoretisk astrofysikk. Og når jeg skulle lage titlen til dagens forelesning, så for å ikke dumme den ned i det hele tatt. Jeg skulle bare sette på dette monsteret av en titel der, og så vil dere se at dere kommer til å forstå hva dette betyr. Ja. Men først tenkte jeg at jeg ville snakke litt om astrofysikk generelt, og hvordan astrofysikk egentlig er all vitenskap som dere kan lære på matnatt generelt. Liker dere fysikk og matte, eller biologi, eller kjemi, så kan det hende at faktisk astrofysikk er noe nettopp for dere. Alt som dere kan lære, kan brukes i astrofysikken. Jeg skal nevne kort hva vi gjør ved Universitetet i Oslo. Da har vi da altså et lite institutt her nede, universitetets minste institutt, som man kan lære om solfysikk. Da har vi en gjeng med forskere som studerer solen. Vi har folk som studerer ekstragalaktisk astrofysikk, det vil si at de studerer forholdene mellom galaksene og sånt. Eller så har vi kosmologi, og jeg er da en kosmolog. Og vi studerer universet i sin helhet. Vi prøver å finne ut av hvordan det startet, sånn som Big Bang, hvordan det utviklet seg til det har blitt slik det er i dag, og hvordan det kommer til å fortsette å utvikle seg, hvordan det en dag kanskje kommer til å ende. Det er generelt studiet om kosmologi, så universet i sin helhet. Og i dag så har vi en standardmodell for kosmologien, og denne grafen her, det er ikke så viktig å forstå hva x- og y-aksen og den slags ting er her nå. Det eneste dere trenger å vite er at den grønne gjennom her, det er det vi forventer utifra den standardmodellen vår. Mens de røde punktene, det er data som vi har fra Planck-observasjoner. Og generelt så kan vi se at de liner opp temmelig perfekt. Det virker som at standardmodellen er nesten helt i mål, men vi kan se at det er noen områder som ikke helt treffer linja. Det betyr at det er et eller annet som ikke er helt riktig. Men hva er da dette? En av tingene som kan være galt er vår forståelse av tyngdekraften, av gravitasjonslover. Så nå dukker det opp litt skummel matte her på skjermen her.
Men igen, det ikke henger opp I noen detaljer her. For eksempel så har vi tyngdekraften som definert av Einstein, som ser ut som det fantastiske ligningssettet her. Og hvis dere tar en tur ned til Fysisk institutt I dag, så kan dere se at denne her pryder en av glassøyene der. Så dette en av de største ligningene vi har I fysikken, og representerer tyngdekraften vår. Men vi lurer da på om den kanskje ikke stemmer. Kanskje hvis vi fikser på denne her, kanskje vi da får disse datapunktene til å stemme litt bedre med den teoretiske modellen vår. Så det man da kan gjøre å endre på denne. Men man bør ikke bare gå inn og begynne å tukle direkte med denne ligningen her. Vi har lyst til å endre utgangspunktet for denne ligningen. Så da bare slenger jeg opp enda en stygg ligning her, og det den. Denne her grunnlaget for at vi får det der. Og denne kan vi trygt. Så det vi da kan gjøre for eksempel, å bare enda en stygg ligning, slenge inn en hel haug med ekstra ting inni den der parentesen der, helt ny teori for tyngdekraften. Så det egentlig det jeg driver med. Vi driver og trikser med forskjellige alternative gravitasjonsteorier. Så spørsmålet, hvordan vet vi om dette fungerer? Det kan vi finne ut av ved å simulere hvordan galakser beveger seg I forhold til hverandre nye gravitasjonsteoriene. Så her for eksempel så ser vi en stor simulering av massevis av galakser. For eksempel en sånn liten prikk der kan inneholde 10.000 galakser. Eller noe sånt. Så dette en enorme simuleringer. Men det som folk har gjort før at de har simulert galaksene ved å kun bruke noe som kalles mørk materie. Det da en materie som kun påvirket av tyngdekraft. Og T-testing, som det virker som dataene våre sier at universet dominert av. Så det har folk gjort tidligere, før jeg begynte på min doktorgrad og sånt, så har de galakser med modifisert tyngdekraftlover, men kun ved å bruke mørk materie. Det som vi da gjør, at vi har en gass I simuleringen våre som skal representere alt som ikke mørk materie. Vi anser at stjerner og sånt kan være en type gass. Så da slenger vi til en hel del til, som da skal vi gi oss trykk og temperatur og alle de tingene som du ikke... Og det da det som den hydrodynamiske delen av titlen I starten. Så det noe mer detaljer vil jeg ikke gå inn på, for det blir bare komplisert. Rett og slett, vi endrer på vår forståelse av tyngdekraften, så slenger vi dette her inn I en simulering hvor vi har en gass som representerer stjerner og sånne ting, og vi har masse mørk materie, så lar vi dette simulere over mange milliarder av år inni datamaskinen. Og ja, jeg skal avslutte på dette fine bildet her, så takk for meg. Ja, tusen takk for det foredraget der. Da regner jeg med alle har fått en god oversikt over alternative gravitasjonslover, og at det blitt mye klarere for alle sammen hva dette handler om. Men hvor lenge har du vært her på Blindern og studert for å komme fram til de ligningene som du viste på presentasjonen din? Ja, nei, jeg begynte på en bachelor I august 2007, så det vel da 7,5 år siden nå, og cirka like lenge som Jørgen. Ja. Og har du planer om å fortsette å jobbe på universitetet etter hvert, eller vil du gå til utlandet, eller? Jeg skal nok holde meg til Norge, og jeg tror nok jeg kommer til å gå ut I industrien når jeg ferdig med doktorgraden her. Ferdig på universitetet? Ja, altså det massevis av industrier som trenger astrofysikere, fra Statoil og så videre. Så ja, nettopp. Det en trygg jobb det også. Ja, så, altså du kan også få jobb I Statoil hvis du studerer astrofysikk her oppe på universitetet. Ja. Nå det sånn at vi kommer til å ta en pause I forskerstafetten, og så begynner vi igjen klokken 12. Og da skal vi faktisk fortsette med astrofysikk, og da skal vi snakke om mørk energi i universet. Så da ses vi igjen her klokka 12, dere.
This? Hei alle sammen. Nå skal vi straks i gang med det som kalles for en fagstafett her på Universitetet i Oslo. Og nå befinner dere altså på det matematiske naturvitenskapelige fakultetet her oppe på Blindern. Forskerstafetten dere skal få være en del av i dag, den handler om at de unge forskerne på, som driver enten matematiske fag eller naturvitenskapelige fag, på å ta en doktorgrad. De vil gi dere et innblikk i den forskningen som de holder på med. Og så blir det selvfølgelig mulighet for dere til å stille spørsmål både til doktorgradene om fag, men også om retningen de har valgt, fordi det er mulig karrieremuligheter enten med en doktorgrad eller her oppe på universitetet. Så førstemann ut i dag, det er Anita Werpe Dyrdal. Hun er klimaforsker, og hun skal snakke om et regnsirkel. Ok, da gir vi en applaus. Hei, mitt navn Anita Werpe Dyrdal. Jeg jobber som forsker på Meteorologisk institutt og jobber med en doktorgrad på ekstremnedbør. Jeg skal fortelle en liten historie om Ola og Kari fra Kvam kommune. De våkna opp til et enormt brak midt på natta. De skynder seg til vinduet, ser ut over Dalelva, og ser at den har tatt med seg naboens hus nedover. Elva har gått langt over sine bredder etter det langvarige regnværet i dagene før. Og begge to får en følelse av déjà vu. De drar med seg noen klær og løper ut døra, og det er i siste sekund. For rett etterpå så blir deres hus, som var nyoppført etter siste flom året før, revet med av de enorme vannmassene. Og denne historien her er ganske reell, fordi både i Kvang kommune og i andre kommuner i Norge så har folk mistet både hus og andre eiendeler i storflom. Og storflommer blir ofte, kommer ofte som en konsekvens av langvarig nedbør, ofte i kombinasjon med snøsmelting på våren.
Og mange har nok sett jernbanelinjer som henger i løse lufta og veier som blir stengt på grunn av skred. I Oslo for eksempel og i andre byer i Norge så har man problemer hver sommer med oversvømmelser fordi asfalterte områder ikke kan ta unna det vannet som kommer i de intense sommerbygene vi har her i landet. For å kunne unngå de problemene som jeg har nevnt her, så må man bygge på en måte som takler det klima vi har i dag og det klima vi kommer til å ha i framtiden. Og for å gjøre det, så har jeg i min doktorgrad beregnet hvor mye nedbør man kan forvente seg i hvert eneste punkt i Norge. Og tallene som jeg kommer fram til, de brukes videre av for eksempel NVE i flomberegning og i damsikkerhet. Det brukes også av Jernbaneverket og Veivesenet for å bygge riktige veier og jernbaner som tåler nedbør. For å beregne ekstrem nedbør så bruker vi noe som heter returperioder. Og det er gjennomsnittlig intervall mellom to nedbørhendelser av cirka lik intensitet. Eller man kan si det på en annen måte, det er sannsynligheten for at en viss nedbørmengde skal forekomme. Og jeg kan illustrere det på tavla. Man kan tenke seg en kirkegård med masse gravsteiner her. Så har man en kjempehøy familiegravstein. Dette er familiegravsteinen til en kirkevaktmester som jobbet på kirkegården for 500 år siden. Og hele hans familie døde i en stor flom. Til ære for familien sin så har kirkevaktmesteren risset inn flomnivåer i etterkant. Denne høye flommen var den som drepte familien hans. Og så har han etter hvert risset inn flere flommer i etterkant. Og den tradisjonen har blitt holdt ved like av hans etterfølgere. Og så kan vi ta disse flomnivåene, lage en frekvenskurve, der vi har antall flommer på x-aksen og flomnivåene på y-aksen. Så man har altså veldig mange små flommer, noen middelstore flommer og kun en veldig stor flom. Og da kan man lage en frekvenskurve gjennom disse punktene. Og disse små flommene skjer jo ganske ofte. Man kan si at de skjer kanskje cirka hvert femte år. De middelstore skjer kanskje litt sjeldnere, hvert 50. år. Mens den store flommen her, i løpet av de 500 årene, så har den hendt kun én gang. Så den er altså en flom med en 500 års returperiode. I Norge så bygger man demninger som skal takle en 1000 års nedbør, en 1000 års returperiode. Og da må man bruke statistiske modeller for å trekke den linja videre oppover. Og det er fordi at våre observasjonsserier kun er 50-100 år lange. Veier og jernbaner i Norge bygges sånn at de skal tåle en 200 års nedbør, som kanskje ligger her nede. Så doktorgraden min skal altså bidra til å gi et bedre grunnlag for å bygge riktig, for å bygge på riktige steder, og for å minimere negative effekter av ekstrem nedbør. Takk for meg. Ja, som sagt så er dere nå da forskerstafetten som skal være her på Universitetet i Oslo i dag. Og i dag er det altså det matematiske naturvitenskapelige fakultetet som presenterer data. Og de som dere får se på scenen her i dag, de går et kurs i vitenskapskommunikasjon, som er en del av trening på hvordan du skal, hvordan man presenterer ting fra en scene, hvordan du skriver blogginnlegg, hvordan du opptrer på TV, alle sånne ting som vi også trener doktorgradsstipendiaten her på. Neste man ut i forskerstafetten, det er en doktorgradsstipendiat som går på Astrofysisk institutt. Det er Max Grönke, og han skal gi sin presentasjon på engelsk. Skal vi få han bedre plass?
Titeln på hans foredrag, det altså Dark Energy and the Universe. Så, applaus dere! Hei. So yeah, hi everyone, I'm Max and I'm doing my PhD in the Institute of Theoretical Astrophysics, which is down there at the campus. And I actually want to talk to you about what is the universe made of. It's also related to what I do for my PhD. And so the picture here, an image taken from the Hubble Space Telescope, that's like a spaceship up in space, telescope, and it can make amazing pictures like this. Maybe you've seen some of them. I mean, a lot of people have them at like desktop backgrounds or something. And so all of these dots, galaxies, so there's like hundreds of billions of galaxies in the universe, and each of them has like around 100 billion stars. There's really a lot of stars around, and not only stars, but also black holes and gas and like a lot of stuff we can see. But what if I tell you, like, all this stuff, all these hundreds of billions of stars, hundreds of trillions, actually, of stars, they are just 5% of what the universe is actually made of. So 5%, I mean, that's really not a lot. That's, yeah, in a cake, 20 people, and you don't have a lot. I mean, each of them eats from the cake. So what is the rest? What is the rest 95%? And, well, one quarter of what the universe is made of is what we call dark matter. So yeah, one quarter of this cake, 25%. And dark matter is, well, it's basically just like normal matter, except it's dark, you can't see it. Or in physical terms, you say it doesn't interact electromagnetically, so light doesn't bounce off it. We still know that dark matter exists because we can measure, let's say, how stars move around certain galaxies, so how galaxies rotate. We can calculate how much mass should be in these galaxies and how much we actually see. And there's this huge discrepancy, so that's why we know dark matter is there. And actually at CERN, the LHC, I don't know, someone I think here talked before about that. There they also look for this dark matter, so there really comes particle physics and astrophysics really comes together. But still, if the normal matter and the dark matter, there's still 70% missing. And this 70% mysterious because that's dark energy. And dark energy is a really strange thing. We have no idea what it is. We just know what it does. It makes space expand faster than we think. Well, what does it mean, space expands? Well, you might have heard, like, in the beginning of time, bang, so the whole universe was crunched into, like, this, I don't know, pea-size thing, and then it expanded, and it expanded from then on. This expansion, by looking again at these dots, these galaxies far away, and we can see the further they are away, the faster they move away from us. It doesn't mean that we're in this special position and all the galaxies move away from us. What it actually means is that all galaxies move away from each other. Like a balloon, if you have a balloon and you draw dots on them, the dots won't move, they're stuck to the balloon. But when you blow up the balloon, each of the dots will. So that's how we see the space-time actually expands. And responsible for this expansion, or for this faster expansion nowadays, is this dark energy. And I said in the beginning, it's mysterious. This is true, but on the other hand, it's also not so mysterious, because what it is, it's just some energy everywhere in this space. And with, again, quantum mechanics, because maybe you heard about it, this quantum mechanics says that there's nothing like really known, I mean, you have fluctuations around. So empty space is not really empty. You have some tiny energy there. So people thought, well, that energy, so it fits perfectly well. There's only one problem to that. Between what the quantum mechanics people say and what we say, there is some discrepancy, but the discrepancy of 10 to the 60. So that's like a 1 with 60 zeros behind. So even for hardcore theoretical physicists, it's a bit, so people don't know what it is. And down there at the Institute of Theoretical Astrophysics, people are thinking about some new ideas what that might be the dark energy and what it might relate to. So yeah, I mean, if you're interested, at 2, I think, down there from a professor there. And I think that's about it, if there's no questions. Thank
I hope it's very clear to anyone what the universe consists of right now. Questions regarding this, Max will be available for questions at least a couple of hours around this area. Okay, let's move on. The next PhD student is going to present the underground world for us. She is a student in geology, and she does studies in this from the center of the planet Earth. And her name is Mahayan. Yeah. Okay. Give her a applause. Hello, everyone. I'm Atisha Mahajan, and I'll be presenting to you about imaging the subsurface. I'm a PhD student in geosciences. So I hope most of you have read the novel by Jules Verne, Journey to the Center of the Earth. What he jumped into the volcanic pipe to see how the interior of the Earth is, but that's not a very feasible way to see what is the image the subsurface. And there are many indirect tools used to do that. So there might be gravity, magnetic, or seismic. As a geologist, I use seismic as my tool to image the subsurface. And I'll be talking about the seismic today. So what is actually imaging? So it's very much similar to X-ray technology in medicine. What is beneath the skin? We use the X-ray to see the to bones and how they are jointed. But in similar way, if we consider our Earth as a human being to see where it is fractured and everything, we take one particular segment from the Earth and see, study it. So it's not a natural kind of seismic that you will imagine that it's an earthquake or it's a tsunami, but it's an induced seismic that scientists like me and others use. So the basic principle behind seismic is that we generate a source, it's controlled source, boom, and we pass on the rays into the subsurface, and there is a recorder which receives these waves and records our seismic. And this seismic that we have received, it is processed in very huge supercomputers, and then it's what we get as a seismic section. Me as a geologist is given this image, and I have to interpret where there is a fracture or where there is a sediment and everything. So on this two-dimensional figure, we get distance on the x-axis, that's the distance from the source till the receiver, and we get time on the y-axis, and this section is actually used to interpret and extract the geological information that we know about the subsurface. And what do we look in this seismic section? We basically look for the sediment packages for different geological age, millions of years. For youngest comes on the top and the oldest on the bottom. So we interpret these sediment packages, and we get our geological information. And after that, we also see the geological structure are like faults and folds. So what are faults? Faults are a termination in our sediment package and across our reflector on the seismic on it. And this is what the fault is. And we also see the folds. These are huge bends that we see. And because of some force that our surface has compressed and the folds have formed. So after getting all the information into our seismic, we get beautiful relief maps for different ages, geological ages. And we can put them and study how the relief is varying for different ages. And then we can develop our geological model and see where the structures are present, the faults, and how the plates are moving. And this is how we study. Yeah, that's it. Thank you. Okay, are there any questions for Antisha? Yes, there are. For interpretation? Actually, the model, geological model, is not unique, so it keeps on
upgrading, the more information we get from the borehole wells and other things. So we keep on upgrading, so it's not like one-time process. It keeps on going and going. But usually, if we have a data set, the preliminary information can be gathered within 2-3 months, the basic geological information for that area. Yeah. Okay, thank you. Well done. Okay, den neste innlederen kommer fra Biologisk institutt. Og for de av dere som interessert i å studere biologi her oppe på universitetet, så ligger det Biologiske instituttet rett ned bak det matematiske instituttet rett her borte. Mikkel Meyer Lillegren, han doktorgradsstipendiat på et senter som heter Senter for økologisk og evolusjonær syntese, som driver med teoretisk grunnforskning i biologi. Og han skal presentere studier av en teori som heter «Den røde dronningen og økologi i systemen. Evolusjon gjennom konkurranse». Ok, gi en applaus til Mikkel. Yes, tusen takk, tusen takk. Herpå. Greit, som sagt, mitt navn Mikkel Meyer-Liljegren, og dette min studie i økologi i system, evolusjon gjennom konkurranse. Så den undertitelen der egentlig en forkortelse av en mye, mye lengre og mye mer kompleks undertitel jeg gir når jeg skal snakke med andre forskere som bruker høy avanserte ord for å virke veldig smarte. Så for, du vet, legfolk i publikummet, så tenkte jeg skulle gjøre en litt enklere. Så, hva betyr dette her? Det er et godt spørsmål, og det skal vi svare på. Så først, hva den røde dronning? Den røde dronning ca. 40 år gammel. Det en hypotese, ikke en teori. En teori stort sett bevist, en hypotese enda ikke bevist. 40 år, som sier det kanskje litt om den. Og det veldig enkle ting at han så på Charles Darwin. Charles Darwin hadde disse småfuglene sine, som han så på Galapagos, og sa at nebb, de har forskjellige farger på fjærene sine, de har forskjellige former av vinger, de må utvikle seg på grunn av forskjellige måter. Ja, noen av de, de bor på områder hvor det mer eller mindre vulkansk aske i jorda. Det omgivelsene som har bestemt hvordan disse småfuglene har beveget seg fra hverandre og utviklet seg i forskjellige retninger. Liv en veilen så på dette og sa at det kanskje en effekt her som Darwin muligens har glemt. Og det faktum at disse fuglene måtte også konkurrere med andre fugler, for eksempel, som bodde på disse øyene, eller de måtte konkurrere med for eksempel de forskjellige frøene som var der, eller kanskje med øgle som spiser eggene deres. Så ideen bak den røde dronning som livet vil konferanse, som med å drive evolusjon. Konkurranse for plass, konkurranse for mat, konkurranse for partnere, mange forskjellige ting. For eksempel om de eter andre ting, og ting som blir spist. Den som blir spist har ikke lyst til å bli spist, så den utvikler seg for å bli vanskeligere å ete. Den tingen som eteren har selvfølgelig lyst til å utvikle seg for å kunne fange og ete den igjen. Du har dermed et våpenkappløp, frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake. Masse forskjellige arter konkurrerer med hverandre i forskjellige arter og overvinner hverandre. Våpenkappløp. Og hvis du ikke lenger kan konkurrere, så vel, utgår du. Det ikke noe mer å si. Så, dette virker kanskje veldig logisk og åpenbart, men hvordan beviser du at noe sånt er tilfelle? Hvis jeg gikk ut i jord ute nå og sier at ja, dette her er eksempel mellom den busken der og den busken der. Så kommer folk tilbake og sier, de buskene har stått der i 20 år, og så kan bevise at de to har konkurrert med hverandre. Det kan ha vært masse forskjellige ting. Det kan ha vært snøfall seg fra år til år. Det kan være forskjellige jorda, det kan være insekter, det kan være masse forskjellige ting. Godt poeng. Vi må prøve å gjøre det litt enklere. Så vi lager dermed det som kalles for en vi tar en ting som vi kan se i naturen, eller tror kan skje i naturen, og så stripper vi ut alle delene som vi tror kan være forvirrende, såkalt bråk. Vi lager da en modell, en veldig enkel ting som du gjør i et laboratorium. Og når du skal lage modell, så det stort sett ikke noe enklere enn bakterier. Bakterier veldig enkle, de gror i milliarder av ganger i områder som så stort som neggeren min. De gror utrolig kjapt, du kan få flere generasjoner av bakterier på en dag. Og du kan også endre på dem veldig lett, du kan lage mutanter av bakterier som du kan bestemme, som kan gjøre forskjellige ting. Så i stedet for å bruke 20 år på å studere buskene, så kan du ta bakteriene og stappe dem i en lab i 20 måneder, og du får vel noe som litt vanskelig å debattere mot. Det kanskje ikke så veldig lett å bevise noe med det, men også veldig vanskelig å debattere mot det. Veldig lite støy. Så, hva gjør vi med dette her? Jo, vi kan teste, vi tar bakterier, vi får dem til å konkurrere med hverandre i en flaske, så ser vi om konkurransen har noe effekt på hvordan disse bakteriene utvikler seg, kontra bakteriene ikke trengs å konkurrere med noen ting. Den andre fordelen med bakterier er at vi kan forandre på hvor mye konkurrering vi har. Vi kan gjøre mer konkurranse, mindre konkurranse, oppføre seg.
Det är väldigt vanskligt att förändra på större livsformer som människa och sånt för att det är väldigt många ting att ändra på och för att etikkommittén binder oss hvis vi gör det. Bakterier däremot är väldigt enkla. Du kan ändra och sen bakterier konkurrerar och sen bakterier lever, vilka omgivelser de föredrar och vad slags mat de helst vill ha. Vi har svetsutet och etikkommittén bryr sig inte. Så väldigt enkelt. Här har vi ett exempel på en sån konkurrens. Detta är en tvåarts konkurrens om en felles resurs, glukos eller druesocker. Vi har en mutant 1, vi har en mutant 2. De är i samma flaska, de vill bägge ha så mycket druesocker som möjligt. De slåss fram och tillbaka konkurrera. Och du får konkurrens och förändra på dem i teorien. I praxis så sker det mer att en mutant plötsligt får lite mer glukos än andra och detta fortsätter och fortsätter och får en kaskad och kaskaden en i utryddelse. En två arter går in, en art går ut. Inte mycket att lära av det egentligen. De där har inte mer att konkurrera för. Så och sen hindrar du det. Väl, du kan göra ting lite mer komplicerade som vi driver och gör akkurat nu. Vi har nu fyra bakterier eller arter som de konkurrerar för felles glukos. Var det också en reserv som bara de kan bruka, noter fargekoden. Så vi ser att även om de inte klarar att konkurrera för glukos i en generation så kan de falla tillbaka på nödstoffet sitt och komma tillbaka igen en senare generation. De är fremdeles med i konkurrensen, om inte så mycket för ögonblicket. Så du får lite mer fram och tillbaka, upp och ned dynamik. Och flera ting att konkurrera med och på olika måter. Spännande ting. Så nu har vi alla dessa bakterier de konkurrerar, men hvordan kan du egentligen bevisa okej, de konkurrerar och sen kan du se på det. Kan du liksom ta fram ett förstörelsesglas och se aha, den bakterien här har uppenbart konkurrerat. Inte helt, men vi kan bruka målestockar. Vi kan bruka målemedel. Och i det här tillfället så har vi det som kallas för en mikrosatellit. Mikrosatelliter är vanliga i människa, de är vanliga i busken utanför, de är vanliga i insekter, de är inte väldigt vanliga i bakterier. Så vi kan ta mikrosatelliter och putta dem i en bakterie och se på oss de förändrar sig. Och vad gör mikrosatelliter? Väl, varje generation så har mikrosatelliter väldigt stor tendens att mutera. De blir kortare, de blir längre, så du kan för exempel putta mikrosatellit 1 in i en bakterie. Och efter ett par generationer så vill för exempel nästan ingen de som var nummer 1 vara igen, men 2 och 3 vara i flertal. Du kan därför bruka det som en effektiv målestock. Okej, okay. Uppsummering, väldigt kort. Vi har bakteriesatellit målestocken in i bakterien. Vi tar dessa bakterier med målestocken och vi konkurrerar dem med varandra. Vi hämtar dem ut igen och så ser vi på mikrosatelliten deras. Så kan vi se på för exempel, okej, okay, denna mikrosatelliten här tyder på att denna bakterien har utvecklat sig snabbare än en bakterie som inte har tänkt att konkurrera för någonting. Vi kan också då se vidare på den bakterien och säga att oj, den har utvecklat sig på olika måter än de som inte har konkurrerat på. Och då kan vi kanske se tillbaka på Red Queen och se det donning och se ja, kanske det är nog i den. Kanske det tror om evolution är lite ofullständig och det möjligen ser helt andra effekter än det vi egentligen trodde. Så, vi har mikrosatelliten och vi har bakterien och vi har teorin på akkurat nu. Tusen tack. Ja, visst är det någon här som har lust att studera biologi Efter det är färdig på videregående så är det alltså bara att snacka med Mikkel så kommer han till vara runt på spörsmål. Anders Spiker, är du här? Nej, det är lite för tidigt. Nej, då går vi igång igen 12:30 med nästa inledare och då blir det alltså vär i rummet. Hur lagar man space rockets? Så ska vi se på kritisk regnfel. Forskning på effekter av hummerfiske och könsdiskriminering i läppefiske. Så välkommen tillbaka igen 12:30.
Ja, hallo alle sammen. Det som skal foregå på scenen her nå, det den såkalte forskerstafetten. Og forskerstafetten, det en presentasjon av doktorgradsstipendiatene som går her på det matematiske og naturvitenskapelige fakultetet. Og de skal på 5 minutter presentere sitt forskningsprosjekt kjapt for dere som sitter her. Og det for å vise frem litt av den forskningen som foregår her på fakultetet, men også for å vise frem hva man kan bruke studiene til når man tar en doktorgrad i et realfag. Enten det et matematisk fag eller et biologi, geologi, fysikk, astrofysikk og så videre. Og astrofysikk, det nettopp faget som den første innlederen vår skal snakke om. Han heter Anders Spikjer. Han student på Fysisk institutt. Og titlen på hans innledning, det Rockets and Space Weather. Så gi en applaus. Vær så god, Anders. Thank you. Can you hear me? Yes. Okay. Yeah, so I'm a student here at the physics department, and I'll present in a few words just the background for our research. So I'm part of a group called the 40 Space Group, and we're studying space weather using rockets. So space weather is a little bit the same as the weather that we have here. There's precipitation, clouds, winds, but in addition, there's electric fields, magnetic fields, and other phenomena. And everything starts with the sun that you can see here. And the sun doesn't just give us the lights that we have outside, but there's also a lot of explosions like these ones shooting out really hot gas with electric fields and magnetic fields inside. And these big explosions eject both radiation and matter. This is the solar wind, and these explosions go towards the Earth sometimes. Usually we're protected because we have a magnetic field. So here we have the Earth, and we can see an illustration of our magnetic field. So these big explosions, they can't go through the field, so we're protected. But some part of the particles inside here, they manage to travel along the field lines and go here towards the north and also to the southern hemisphere. And then these particles, when they come in our atmosphere and collide with the particles from our atmosphere, we have the northern lights. So this is the easy explanation for why we just see northern lights in the southern and northern hemisphere close to the poles, is because these particles, they can just go through here. So northern lights occur in a region from about 80 kilometers altitude and 1,000 kilometers. And just to have an idea, when you take a flight, you're at about 11 kilometers altitude. So northern lights and all phenomena that I will talk about later, they occur high up. So why do we study that? When there's big explosions on the sun, we have entry of matter from the sun directly in our atmosphere. And this can have really bad consequences for our society using a lot of technology. Like, it could damage satellites or different spacecrafts. And here you have the region, the ionosphere, and it's used a lot for communication when antennas send, or here, antennas send signals to the ionosphere, which reflects the signal to the airplanes. So then if there's perturbations inside that region, we could lose, or airplanes lose, the signals. And the worst case scenario is if there's a really, really huge explosion on the sun, we could lose electrical power here on Earth for some time. And that would be bad. But unfortunately, it doesn't happen that much. So what we do is we want to study that region, the ionosphere. So we shoot rockets. They're about 12 meters high, so they're pretty big. We launched 3 so far. The last one 2 weeks or 3 weeks ago from Andenes. And we also have rockets with NASA and Japanese Space Agency. And we have instruments on these rockets here, small probes on these booms that just expands during the flight. And we get data from the rockets, the electric fields, density, and things like that. And then we make simulations, analyze the data, and try to understand what's happening in that region and what can cause all these problems for
satellites and communication problems. So we're I'm a part of a group called 40 Space, where here you have like the link if you're interested. It's pretty long, so you can just look for 40 Space UIO on Google and you could find it, should find us. If you're interested in looking at pictures and video of the last rocket launch, you can just look it on Facebook. And yeah, in my group we have students from electronics, physics and mathematics. The electronics students, they do these instruments, and we in physics and mathematics, we do data analysis and simulations. Thank you for your attention. If you have questions, feel free to ask. Ja, det da noen som har spørsmål om vær I verdensrommet? You can ask in Norwegian if you prefer. Anders, you will be around for a couple of maybe an hour or so, and feel free to come and ask questions about his research and his project if you like. Ja. Ok, da skal vi gå videre til neste taler. Og dette en Benjamin, han tar doktorgrad I informatikk. Og forskningen han driver med, det altså såkalt kritisk regnefeil og bomben som falt. Så jeg vet ikke, du skal bruke tavle på ditt foredrag, det sånn? Ja, da det bare å legge hodet bløt og klekke ut noen lure spørsmål til informatikeren etterpå. Gi en applaus. Ja, sånn ja. Skjønner. Ja. Hallo. Ja, jeg heter altså Benjamin Kjellet. Jeg tar da PhD I informatikk, som jo da handler om datafag. Derfor jeg bruker tavle. Og jeg driver med anvendt matematikk, som altså da handler om å løse matematiske problemer på datamaskinen. Og spesielt så ser jeg på litt sånn beregnbarhet, og altså hva slags type problemer det vi kan løse på datamaskinen, og hva det vi ikke kan løse på datamaskinen, og hva det som kan løses, men det tar veldig lang tid, og forskjellig sånt. Så tenkte jeg at jeg skulle, I stedet for å liksom gå inn I alle mulige tekniske detaljer, skulle jeg fortelle en liten historie om, en gang det gikk galt da, på grunn av en regnefeil som en datamaskin gjorde. Og dette her skjedde I 1991 I Midtøsten. Da hadde Irak angrepet Kuwait, så det var krig. Kuwait hadde knøtt lite land ved den persiske gulf, som ikke har noe særlig militær eller noe sånt, men heldigvis på lag med USA. Så USA kommer til unnsetning her, og dette her ender opp som en krig mellom Irak og USA. USA går enda med Saudi-Arabia som en nabo ned her, sånn at det som I praksis skjer at Irak på den ene siden angriper Kuwait, og så har USA da styrka liggende inne I Saudi-Arabia. Så driver Irak da skyter raketter, sant? For å treffe amerikanske styrker inne i Saudi-Arabia. De såkalte skuddrakettene som de antagelig har fått fra Sovjet, tror jeg. Men dette her går stort sett bra, fordi at USA har raketter som de kan da skyte ned de irakiske rakettene med, de såkalte patriotrakettene. Så de ligger liksom på grensa et sted imellom, skyter opp når det kommer en rakett. Dette her går stort sett fint, og USA kommer til å vinne krigen og sånn, men den 25. februar 1991 så skjer det som helst ikke skal skje, sånn fra amerikansk side I hvert fall. En sånn rakett blir skutt inn fra Irak. USA ser dette her, setter I gang sitt system for å få skutt den ned, men den amerikanske raketten kommer for sent. Den kommer 34 hundredels sekund for sent. Det ikke så lenge. Det liksom fra nå til nå, sant? Det kort tid. Men hvis du en rakett, så betyr det her noe, for de går altså rundt 1700 meter per sekund. Og det vil si at hvis du 34 hundredels sekund for sent ute, så du liksom 500 meter på etterskudd. Og det går ikke. Så den her raketten kom gjennom da, traff amerikanske forlegninger og drepte 28 amerikanske soldater, skadet rundt 100. Og så spørsmålet, hva så grunnen til dette her? For jeg mener, det krig, sant? Folk dør I krig, og USA ikke nødvendigvis noe snillere enn noen andre, men poenget jo selvfølgelig at grunnen til det her, den her fatale bomben her har med noen datasystemer, og har på en måte litt med det jeg driver med å gjøre. Da. Fordi, hvis vi nå tenker litt på tall, så det sånn at når vi driver og regner, hvis vi for eksempel skal regne ut 10 delt på 3,
så har vi forskjellige måter vi kan skrive ned tall på når vi regner for hånd. Vi kan skrive det som en brøk på den måten her. Vi kan skrive det som et decimaltall. 3,1 eller annet. Her selvfølgelig da problemet at hvis vi ikke har liksom uendelig med antall decimaler vi kan skrive ned, så vi nødt til å runde av. Vi nødt til å bestemme oss for at okay, det holder med så mange decimaler for oss. Da gjør vi en liten feil, en liten avrundingsfeil, som forhåpentligvis ikke spiller noen rolle, men av og til så spiller det en rolle som vi skal komme til. Den tredje måten vi kan gjøre når vi driver på papir, det at vi kan lage oss symboler, sant? Hvis det noen tall som vi ikke klarer å skrive ned på noen fornuftig måte, så kan vi lage oss et symbol, pi eller kvadratrot eller et eller annet sånt. Da har vi liksom gitt opp, og så har vi sagt at okay, vi lager oss det symbolet, det representerer den verdien som vi ikke greier å skrive på noen bedre måte. Problemet i datamaskiner er at de kan i utgangspunktet kun gjøre sånn. Altså datamaskiner jobber med decimaltall. Og det betyr at vi må da på en måte forvente at for hver eneste gang vi gjør regner ut noen ting som helst, så kommer vi til å gjøre en liten avrundingsfeil på en datamaskin. Og så litt sånn teknisk om den der rakettsystemet til USA. For det fungerte sånn at de hadde noen radargreier og noen forskjellige systemer for å oppdage at det kom inn en rakett. Og så etter hvert så ga de da beskjed til selve liksom, rakettbatteriet om at okay, du skal fyre av på et bestemt tidspunkt. Så de visste nøyaktig når den skulle gå av for å treffe den irakiske som var på vei inn, sant? Klokker på datamaskiner, de fungerer veldig ofte sånn at du har en sånn klokkefrekvens som går på en datamaskin som går med nøyaktig hastighet. Du vet nøyaktig hvor fort den går. Hvis du da i tillegg vet hva klokka var når datamaskinen startet, så kan du regne ut hva klokka er til enhver tid, sant? Datamaskinen ble startet klokka 12 nøyaktig, og så har du et eller annet som teller, for eksempel 1000 ganger i sekunden eller et eller annet sånt, nøyaktig, så har du antall tusendel sekund siden da, og da kan du regne ut hva klokka er på et hvilket som helst tidspunkt. Sånn fungerte denne datamaskinen også. Problemet var at systemet som da ga deg tidspunktet, det ga deg det i tidel sekund, mens systemet som skulle fyre raketten ville ha det i hele sekund, altså et decimaltall, antall hele sekund som et decimaltall. Og hvordan regner man fra tidel sekund til hele sekund? Jo, det lett. Man deler på 10. Sant? Eller ganger med en tidel som det her programmet gjorde. Så er problemet at i totalsystemet, som er det man bruker på datamaskiner, så kan man ikke skrive en tidel som et decimaltall. Akkurat som vi ikke kan skrive en tredjedel som et decimaltall. Eller 10 tredjedeler som et decimaltall. Sånn at den gjorde en liten avrundingsfeil. Da den regnet om fra tidel sekund til hele sekund. Og så var da systemet sånn at dette her gjorde den for hver gang den der klokka talte. Så 10 ganger i sekundet så gjorde den en liten feil, og den feilen var i størrelsesorden 10 i minus 7. Altså 0,000001. 10 ganger i sekundet. Da Irak skjøt den her raketten inn mot de amerikanske styrkene, så hadde den datamaskinen stått på i cirka 100 timer. Og nå er resten bare ganske enkel matematikk. For nå vet vi at du gjør en feil på 10 minus 7 hvert 10 ganger i sekundet i 100 timer. Da får du 34 hundredel sekund. Og det var så mye for sent som denne raketten kom. Så er det selvfølgelig masse kuriosa rundt den der historien der. Blant annet hadde de endret dataprogrammet ganske kort tid i forveien, som gjorde at det gikk denne veien. Hvis det her hadde skjedd 3 uker før, eller de rakettene som kom 3 uker før, så var ikke det her noe problem, og det er mye detaljer rundt denne historien. Men det er ikke egentlig poenget, og det som på en måte relaterer det her til det jeg driver med, for jeg driver ikke egentlig med våpen og den slags, jeg driver med mer sånn, litt mer medisinske ting, faktisk. Men det er at det liksom, grunnleggende problemet er at datamaskiner kan ikke regne, i hvert fall ikke nøyaktig. Det er noe som vi er nødt til å ta hensyn til, og det er faktisk til syvende og sist så er det noe av det som setter begrensninger for eksempel værmelding og den slags ting, at man ikke kan på en måte forutsi været. Selv ikke om du setter opp termometer og måler på en måte været overalt rundt om på jorda og i alle mulige høyder, selv ikke da kan du forutsi været nøyaktig, fordi at datamaskinene kommer til å gjøre feil når de skal regne ut. Og det er et problem når du skal regne turbulens rundt et fly, altså beregne hvordan et fly flyr. Og det er et problem når vi, som det videre med, skal regne ut hvordan blod strømmer inn i blodåret, inn i hjertet eller inn i hjernen. Så sammenhengen mellom tall på papir, tall i datamaskiner og hva skjer når dette her skal faktisk bli til noe virkelig og skal regne ut et faktisk problem, driver jeg med.
Ja, det da noen som har spørsmål til Benjamin om våpensystemer, regnesystemer eller medisin? Nei, men du blir rundt her noen minutter til, gjør du ikke det? For de av dere som ikke vet det, så er det gratis kaffe og vaffel her oppe, og så er det bare å spørre foredragsholderne våre fort etter tur når de er ferdige med foredraget sitt. Nå skal vi over i biologiens verden, og neste innleder, hun tar doktorgrad i biologi og jobber på forskningsstasjonen i Flødevigen, som er nede på Sørlandskysten. Hennes foredrag har fått titlen «Når drømmemannen forsvinner, forskning på effekter av hummerfiske». Jeg regner ikke med at du skal bruke tavle. Nei, da flytter vi den. Så da kan dere gi henne en applaus, Tonje Sørdalen. Hallo? Ja. Ja. Jeg forsker på hummer, og måten vi fisker hummer på påvirker reproduksjonen til hummeren. Og det to veldig gode grunner til at vi prøver å finne ut av dette. For det første så mistenker vi hummerdamene for å være så kresne at de har gjort det veldig vanskelig for seg selv. Spesielt kresne når det kommer til valg av mannlige partnere. For hos veldig mange dyrearter så viser hunder en spesiell dragning mot store menn. Og det tror vi også at hummeren gjør. For stort, det er attraktivt. Det betyr at du er sterk. Så evnen til å bli stor er altså en egenskap som en hummermor vil at barna hennes skal arve. Så derfor, hvert år, så vandrer da hummerdamene rundt på havbunnen på leting etter den ideelle hannen å pare seg med. Men problemet er at disse hannene er akkurat de samme hannene som vi fisker opp. Og det er den andre grunnen. Siden 60-tallet så har vi også hatt en sterkt redusert hummerbestand langs norskekysten, helt til det punktet hvor arten i dag er faktisk rødlista. Vi har blitt så flinke til å fange hummer at om vi ikke hadde vært det, så ville vi kanskje hatt 70 år gamle hummer der ute som veier flerfoldige kilo, fordi de vokser hele livet. Men faktum er at de nesten ikke finnes lenger, og vi konkurrerer nå hardt med hundene om disse hannene, og det er vi som er i ferd med å vinne. Så tiden, den renner ut den. Så hvis vi skal beholde hummerfisket sånn som vi har i dag, så er vi nødt til å prøve å hjelpe bestanden opp igjen ganske kjapt. Og for å kunne gjøre det, så er det helt nødvendig at vi også vet hvordan den tenker når den reproduserer seg. Og det er bare faktisk i områder helt uten hummerfiske at vi faktisk kan avsløre en gang for alle hvem hummerdamene faktisk vil ha som en partner. Og i Flødevigen utenfor Arendal, så lever hummeren i et hummerreservat helt beskyttet. Og den har fått lov til å bli mange, og den har fått lov til å bli veldig stor. Og gjennom flere år så har jeg og kollegaer, vi har fått muligheten til å fange, fiske opp, måle hummer og merke de, så slipper de ut igjen, i reservatet, men også i et område som det fiskes veldig hardt i, for å kunne sammenligne forskjeller i hvordan de oppfører seg. Og ved å bruke farskapsanalyser, så har vi klart oss å spore opp hvem det er som har hatt seg med hvem. Og hva vi har funnet ut så langt? Vel, dette er et bilde, viser en oversikt over alle parringene vi har klart å funne hittil. De blå prikkene, de er par som bor i reservatet, og som har parret seg med hverandre. De gule prikkene er da altså hummerpar som bor i det fiskede området, og som har parret seg med hverandre. Hannene er de i mørkt, helt øverst der, og damene er de lyse i bunnen. Og jo lenger ute på aksene, jo større er da hummerne. Som nevnt så mistenker vi at damene er veldig kresne når det kommer til valg av partner. Og dessverre så ser det ut som vi har ganske rett i akkurat det. De er virkelig på utkikk etter de store hannene. Og det vet vi nå, fordi hunnene
som bor I reservatet, de har oftere valgt de store hannene enn det som bare rent tilfeldig vil ha skjedd, gitt en voksen befolkning eller populasjon av voksen hummer I området. Så barene her viser egentlig størrelsesforholdet han og hun I et eksempel for hvert område, og man kan helt se tydelig at hannen større enn hunden I reservatet. Og igjen, det hunden som velger partner. Og jeg sa dessverre litt tidligere I dag, fordi vi ser ikke at de samme damene gjør det samme valget I området der det fiskes hardt I. Og det ser altså ut som de hundene som bor der ikke klarer å finne en stor nok hann. Ikke engang som like stor nok som seg selv. Og det det som kjernen litt av problemet. Fordi hannene som lever utenfor reservatet, de rekker sjelden å bli store og attraktive. Og bli valgt av hundene. Fordi det akkurat de samme hummerne som vi fisker opp. Og siden rognhummerne nå fredet, så betyr det at presset på disse hannene faktisk enda større. Så vi litt nå bekymret for at de store hundene kanskje ikke finner seg en partner som de villige til å pare seg med, og at det da kan faktisk gå utover populasjonen, for parer ikke hummerne seg, så blir det rett og slett ikke flere humre. Så summa summarum så kan vi si at vi vet ikke helt riktig ennå hva stor hummer gjør I en bestand. Vi vet den viktig, men vi vet ikke de langsiktige konsekvensene av å ikke ha det opp. Det vil si da å fiske det opp. Men I mellomtiden, til vi klarer å finne ut av det hele bildet, så tenker vi så at det kan være en idé å sette opp et maksmål, altså en øvre grense for hvor stor hummer vi fisker. Så på den måten så kan vi, altså frede de største, så kan vi også da la hummerdamene rett og slett få drømmemennene sine tilbake, mens vi tenker oss ferdig. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Tonja. Det da noen som har spørsmål om drømmemannen eller drømmehumren? Nei? Tonja kommer til å være her en liten stund til. Så hvis dere lurer på noe innen biologiutdanning, marinbiologi, forskningsstasjonen på Sørlandet, det mange muligheter hvis du vil ønske å studere biologi her oppe på universitetet. Og hvis du vil begynne å forske som Tonja gjør, eller ta en doktorgrad, så må du begynne her på en bachelor først, og så fortsette med en master. Da det siste taler I universitetet sin forskerstafett for I dag. Han jo biolog, og han jobber med leppefisk. Det sånn at du holder til I Flødvigen du jo, eller? Ja, det stemmer. Det stemmer. For de av dere som ikke vet det, så Flødvigen en forskningsstasjon som ligger utenfor Arendal og et slags samarbeid mellom Havforskningsinstituttet I Bergen og Universitetet I Oslo og litt forskjellige andre institutter. Ok, vær så god, Kim Alexander Halvorsen. Kjønnsdiskriminering I leppefisker. Gi en applaus. Takk. Ja, titlen kanskje litt uforståelig for mange der. Det kanskje ikke alle som vet hva en leppefiske, og I hvert fall ikke hva leppefisket Så det altså det mye av min forskning dreier seg om. Så jeg håper det der kan bli litt klokere på det, og se at det faktisk viktig at vi undersøker disse tingene. Men først, hva leppefisk, og hvor finner vi de? Dette her på Austevoll på Vestlandet, et typisk område for hvor man finner leppefisk. Altså på grunna på sommeren I fjæra. Og leppefiskene, de som vi ser om. Her har vi de fem vanligste artene I Norge. Og som dere ser, de ganske fargerike, fine og vakre fisk. Men det ikke, de ganske små, så de ikke kjent for å være veldig til matfisk. Så derfor så vet vi veldig lite om det, I forhold til med det vi gjør om for eksempel torsk og hummer, som har vært viktige kommersielt I lang tid. Det som spesielt med leppefiske over hele verden, det finnes I alle verdenshav, det at de kjent for å være naturens egen rensestasjon. De pussefisk, det betyr at de større fisk, som ofte rovfisk, lar de komme inn på, og spiser de ikke, mot at de fjerner parasitter på det. Så de har en på måte en samarbeidsavtale der. Og her ser dere for eksempel at de kan også opptre som tannlege I sjøen, og så vil de gjøre det samme på dykkere som går ned og gir de anledning til det.
Dette også påvist hos de artene vi har her i norske farvann. Og det også grunnen til at lakseoppdrettsnæringen har begynt å ta i bruk dette her industrielt. For nå så har de et kjempestort problem med lakselus, som i tillegg til å være påvirke oppdrettslaksen selv, så smitter det over til villaks og sjøørret spesielt, og truer disse bestandene. I tillegg så er de midlene, kjemiske midlene, de er svært giftige, de som brukes mot lakselus, og i tillegg de medisinene som er, de har luset blitt resistent mot. Så nå har bruken av leppefisk blitt veldig populær blant oppdretterne. Og de da fanges og slippes ut i oppdrettsmæra, hvor de da uten tilgang på mat må spise lakselus av laksen. Så i utgangspunktet så blir jo dette frontet som en veldig biologisk og naturlig måte å fjerne lusa på. Men det er også en del spørsmål som reiser seg når man bruker ville dyr til denne måten, og det er ikke utredet hvor store disse bestandene er, og hvilke påvirkning det vil ha å fiske de. Så det er noen av de spørsmålene som jeg prøver å besvare i min doktorgrad. Og som dere ser så er det ikke bare vi som driver barnmøtet her. Dette er også media har, dette er noen utklipp fra avisoverskrift i fjor, som gjør at media nå har begynt å se at det er faktisk noe som foregår her, noe som ikke har undersøkt konsekvenserne. Og mye av grunnen til det er at vi nå har hatt en, fra i 2008 hvor vi fanget under 2 millioner leppefisk, til etter det vi fikk problemer med resistente lakselus, så eksploderte den bruken, og i fjor var det på 21 millioner individer. Og de dør i oppdrettsmæren, så de må fylles på nye hvert år. Hvis man ser på hvilke arter som blir brukt, så er det da hovedsakelig 3 arter. Og det er den oppe til venstre, grønngylt, som jeg fokuserer mest på. Grunnen til det er at den har en fantastisk fascinerende biologi. Det har de andre også for så vidt, men dere ser her at det er 3 individer her, 3 eksemplarer. Og de 2 øverste, det er den på toppen, det er hannfisken. Den er fargerik og fin og stor, og skiller seg fra hunnfisken som er under, som er brun og litt kjedeligere. Mens under, så har du, det ser ut som det er en hunnfisk til, men det er faktisk en hann. En hann, en transvestitt hann, kan du kalle han. For den er identisk til hunden, men han har masse melke. Og jeg tenkte nå jeg skulle vise deg et lite videoklipp hvorfor disse transvestitthannene finnes. Så her ser dere om vi filmet på Austevoll. Vi har tatt GoPro-kamera under vann, og så har vi filmet et rede. For disse grønnhjelthannene, de store fargerike, de bygger rede på sommeren. De ser egentlig ut som fuglerede. Og grunnen til dette er at de da prøver å lokke hundfisk til å komme til rede og utføre en paringsdans og legge egg der. Men dette er veldig mye jobb. De må, etter hun har lagt egg, så må de vokte eggene til de klekkes, så det kan ta opp til 2 uker, og byggingen tar 2 uker. Så da er det disse, han som kommer her nå, som han ikke er så veldig fornøyd med, de er da noen sånne, vi kaller de snikere. For de prøver å slippe unna alt dette med bygging av rede og passing av egg, ved bare å stikke inn sånn som det, og befrukte de eggene som hun har lagt der før han har fått befruktet dem. Og av og til, noen rede var helt fullt av snikere, som jeg ser her. Han har 5-6 snikere som hele tiden går ned og befrukter eggene sine. Men det er han som må bli igjen og passe det som eventuelt blir befruktet. Så det er jo veldig interessant i seg selv, men det som vi da er litt interessert i er fiske. Dette store fisket, er det likt på alle, på hundene, hannene og snikere? Kan det være sånn at disse hannene som bygger rede er jo da veldig viktige for at du skal få en god reproduksjon, siden de passer på eggene og bygger redene. Så det vi gjorde da var å, hvis jeg ser helt til høyre, så har vi noe som ser ut som sånne hjerte der. Det er øresteinet til fiskene. Det er små balans, det er egentlig fiskens balanseorgan, som er små sånn kalksteiner. Og på disse er det åringer. Altså når de vokser fort, så får de en lang zone. På vinteren så vokser de nesten ikke i det hele tatt, så da får de sånne ringer. Og vi kan bruke de til å altså måle alderen på fisken. Vi har tellet de, ganske enkelt. Og når vi i tillegg vet hvor stor fisken er, så kan vi lage sånne vekstkurver som dere ser her, hvor vi ser hvor fort de vokser, og hvor store de kan bli. Det har vi gjort for veldig mange fisk, over 1000 fisk, og det som vi ser er jo da at disse store redehannene,
de på toppen her, de vokser mye fortere, og de når minstemålet ved 2 år, i motsetning til snikeren, som heter den grønne ringen til høyre, som når minstemålet etter 4 år. Så det betyr at snikeren, de kan være rundt i bestanden i 4 år, eller 2 år lenger da, enn de territorielle hannene som bygger revet. Og vi ville se på, hvilke, har dette noe utslag i fiskeriet i seg selv? Hva er det forhold til at, så vi at, har vi sett på fangsten til fiskerne? Og der ser vi at, faktisk at 78% av de snikerhannene, de blir sluppet ut igjen fordi de er for små. De fleste hundene blir også sluppet ut, for de også vokser ganske sent, 72%. Mens av de hannene som bygger rede, så er det bare 27% som blir sluppet tilbake igjen i bestanden. Og det som jeg vil fortsette med etter dette studiet, er at jeg vil se på faktisk hva er det, hva er konsekvensen av dette her? Vil det faktisk føre til at det blir færre i bestanden av disse redehannene, og har det noe effekt på reproduksjonen til arten? Ja, det var det. Tusen takk for meg. Ja, er det da noen som har spørsmål til Kim Alexander om leppfisk, oppdrettsanlegg, biologi, Fødevigen? Så i hvert fall muligheten der nå. Alexander kommer til å være rundt litt en liten stund. Jeg ser det kommer et nytt fad med vafle her akkurat nå, så da er det gratis kaffe og vafle til alle som er her. Ellers så runder dette av forskerstafetten som vi har hatt her i dag på det matematiske naturvitenskapelige fakultetet. Og som dere ser så har det vært en lang rekke med innledere som både er fra biologi, astrofysikk, fysikk, geologi, informatikk, ja, hele røkla av matematisk og naturvitenskapelige fag. Og har dere spørsmål til noen av disse innlederne, så står de altså listet opp i programmet, så det er bare å finne dem på nettet og stille spørsmål. Da håper dere får en bra dag her på universitetet, og dere er selvfølgelig hjertelig velkommen som studenter. Ja, da takker vi for oss her, og kos deg resten av dagen. Hei så lenge!